Matressurser, det er en av mine hjertesaker, så jeg er veldig glad for å være her og trivelig å se folk fysisk. Og så er det litt sånn, hvordan presenterer vi for folk når det er fysisk? Det er jo litt sånn uvant nå etter så lang, lang tid. Men først så vil jeg ta dere med til, tilbake i tid i Barentshavet, når jeg som ung forsker var med SINTEF og skulle jobbe med prosesslinje ombord. Og prøve å utnytte mer av råstoffet. Vi gikk og vasset i fisk. Det var blod, det var levende liv, og det var matressurser som om kort tid skulle gå til spille. Jeg kjenner at jeg får litt frysninger når jeg snakker om det fortsatt. Det er 20 år siden. Men det er veldig viktig å ivareta matressursene bedre. Og i og med at jeg har den bakgrunnen jeg har, så er det da hovedsakelig mat jeg kommer til å snakke mest om. Men jeg har en del tall, for vi er veldig gode på å måle ting i Norge. Så først å sette litt i system. Så er det holdbart sånn som vi produserer maten vår i dag, et spørsmål. Vi koster en tredel av maten. Maten påvirker helsa. En tredel har overvekt, og en tredel dør av hjertesykdom. Og mat står for en fjerdedel av jordas klimagassutslipp. Dette har med det å gjøre. Det har med holdbarhet på kloden vår. Det har med holdbarhet på naturressursene og maten vår. Det har med holdbarheten på oss, hvor lenge vi lever. Det har med hva vi spiser. Og det har med lokalsamfunnene våre. Er mat løsningen eller problemet? Så jeg skal gå gjennom noen begrep, og jeg har bevisst ikke valgt å si definisjoner. Tall og mengder, klimapåvirkning, rammebetingelser og litt om muligheter. Begrepet. Et bærekraftig matsystem, ja. Vi bruker ordet mer og mer matsystem nå. Verdikjede har det vært noe om mye tidligere. Og det er jo den kjeden fra ressursene og frem til forbrukerens bord, men også videre hva som skjer med maten, som da vi ikke spiser. Men et bærekraftig matsystem, det skal sikre nok mat og næringsstoffer til alle på en måte som sikrer at det er økonomisk, sosialt og miljømessig er mulig å fortsette på den måten også til fremtidige generasjoner. Så det ligger bak et bærekraftig matsystem. Så det var litt, det fungerer ikke så godt. Men det er økonomisk bærekraftig. Det snakker man om det lønnsomt, sosialt bærekraftig, med positive samfunnseffekter, og miljømessig bærekraftig, positivt eller nøytral påvirkning på klima og miljø. Det er veldig enkelt sagt det her. Men det er veldig viktig at vi også bruker riktige ord og uttrykk i det her. Og mye bestemmes fra EU. Så vi hadde et EU-prosjekt, det var i rundt 2000, som gikk på å utnytte sjømat bedre. Og da brukte vi ordet biprodukt. Men det var feil å bruke, for at biprodukt, da har du allerede sagt at det ikke skal bruke til mat. For at da er det at det er håndtert etter kravene. Det er ikke håndtert etter kravene i hygieneregelverket, men biprodukt-forordningen. Så ensilasje, for eksempel, eller at det er transportert uten kjøling og så videre, det er biprodukt. Så det skal aldri benyttes til humant konsum. Og biproduktene de deles inn i ulike kategorier, avhengig av hva de har lov til å anvendes til. Du bruker ordet restråstoff i større grad, og det er definert som de delene av produktet som ikke, eller delene av råstoffet som ikke er ansett å være hovedproduktet. Og den kan også bruke ord som sidestrømmer og plussprodukt og koprodukt. Hvis vi ser på det med matsvinn og matavfall, så brukes det også litt forskjellig avhengig om det er EU-regelverk, om det er FAO, eller om det er når vi skal rapportere i Norge. Det som EU og FAO bruker ofte, det er at food loss, altså matsvinn, det er fra naturressursene og frem til inkludert av industrileddet. Mens food waste, matavfall, det er fra
distribusjon og inkludert husholdningene. Så det er litt ulik måte å måle på. I Norge så var han tidlig ut med en bransjeavtale for å håndtere matsvinn. Og der er det nok, det er jo i hvert fall over 103 når jeg snakket med Aina i Matvett her tidligere, som er med på den avtalen. Det kan jo hende at det har blitt flere og, det har blitt flere, og flere etter hvert. Så den var tidlig ut. Men i det arbeidet så er matsvinn det som er alle nyttbare deler av mat som produseres for mennesker, men som enten kastes eller tas ut av matkjeden til andre formål enn menneskeføde. Så fra tidspunktet når dyr og planter er slakta eller høsta. Det betyr egentlig at en del av de ressursene som kan gå til mat, hvertfall sånn som jeg ser det, de er ikke inkludert i matsvinn. Her er det mye mer og råstoff som kan inkluderes. Men det er en startet tidlig med det her i Norge, og derfor så satt nå kanskje litt standarden på hvordan en skal måle fremover. Da skal jeg si litt om tall og og vi er veldig gode på å måle i Norge. Det her er tre nylige rapporter med da fra Norsus Matvett og så to fra Sintef. Da måler jeg matsvinn. Det optimale har nok vært at det har vært i én rapport. Det synes jeg har vært veldig fint når jeg holder på å forberede det her presentasjonen. For sjømatindustrien, sjømatsektoren, den er ikke inkludert i de dataene fra Norsus og Matvett. Men fra november nå, så kommer det en rapport som inkluderer alt. Da blir det litt enklere. I Sintef så har han jobbet med sånne data i over flere år, og sett på da restråstoffet, ikke bare matsvinnet. Og 432 000 tonn matsvinn i Norge i 2019. Her er det en del usikkerhet i dataen. Det er noe som ikke måles, og i denne bransjeavtalen så er det stort sett store bedrifter som er med. Så det er en del små og mellomstore som ikke blir med, er med, og også noen andre usikkerhet i dataen. Men dataen blir mer og mer riktig etter hvert som man måler. Og det er 417 000 tonn fra mat foruten sjømatsektoren, og så er det 15 000 fra sjømatsektoren. Hvis man ser på hvor hen det her råstoffet kommer fra, eller hen matsvinnet genereres, så er det 55% som kommer fra husholdningene, så det er veldig høyt. Og 22% fra matindustrien. Man måler også hvordan det går med matsvinnet. Det reduseres, og målet til denne bransjeavtalen, det er at den skal redusere til 15%. 15% til 2020. Så her ser vi at dagligvarehandelen ligger veldig bra an. Har redusert mye fra 2015, mens matindustrien ligger litt etter. Så nå er det jo 2020-data tilgjengelig om kort tid fra begge de sektorene. Cirka 2% av matsvinnet kommer fra industrien. Det er en stor variasjon mellom matvaregruppene. Her er et eksempel fra matvareindustrien. Der ser man at det er en del, ja, ikke sånn veldig stor forskjell mellom matvaregruppene, men hvis man ser på grossistleddet, så er det hovedsakelig frukt og grønt som tapes. Mens fra dagligvare så er det brød og bakevarer i tillegg til frukt og grønt. Nå har jeg ikke valgt å ta med de her kurvene for å vise det til dere nå, men jeg vil anbefale å gå inn i de her rapportene og se. Her er det mye interessante data. Så hva skjer med matsvinnet fra matindustrien, de nyttbare delene som ikke går til mat? Da er det 20% som forbrennes, resten utnyttes. En stor andel da går til dyrefôr. Og her ja, 54% av det matsvinnet da går til dyrefôr. Og her er data som ikke kommer fra der sjømatindustrien er med. De kommer her. Og det er også veldig grovt satt opp, men her er restråstoffet. Så her er det ikke bare matsvinn, men det da kan utnyttes som er med. Og da ser man at 17% biogassenergi og konsumprodukter 13,
og fôr 309. Så her er det mye som går til fôr. Og så setter jeg opp det spørsmålet her, bør mer av det her gå til humant? Litt mer råstoffdata for sjømat. Det er 1 million tonn omtrent, 26% som er tilgjengelig i restråstoff. 85% utnyttes, men her er jo skrevet og kan oppgraderes. For det her er jo ikke det som går til, eller det er en liten andel som går til mat. Og 158.000 tonn utnyttes ikke. Og så kommer det interessante inn, det her med lav bearbeidingsgrad. Hvis at vi nå selger fisken hel ut av landet, så er det jo her restråstoffet genereres i utlandet. Og da er det i hvilken grad man da utnytter råstoffet. Vi vet jo at det er veldig ustabilt og trenger konservering det her. Så bearbeidingsgraden den er 28%, og utnyttingsgraden for pelagisk, det er altså sild og makrell, den er på ca. 100%. For laks er den over 90, og for hvitfisk så er den veldig lav, den er 59. Mens så utnytting, det er utnyttingsgraden. Men grad av prosessering er lavere da for pelagisk 5%, og for laksen 18, og hvitfisk er det 58. Hvis vi ser på matsvinndataen, de nye matsvinndataene, her fra 2019, så er det da på 15 000 tonn, og det er 2-3% tonn per tonn mat produsert. Det er sånn man beregner det på det. Og her ser vi forskjell på laksefisk, pelagisk, hvitfisk og fiskematprodusenter. Så hvis dere ser veldig avvikende data i materialet, så er det viktig å tenke på, er det matsvinndata, eller er det av restråstoffet som beregnes? Jeg synes det er en veldig fin database som er laget for det marine, for å vise hvordan de her produktstrømmene går. Her er det som utnyttes av restråstoff. Så her går det til hovedsakelig til fôr, som dere ser her. Og en liten andel som går til konsum, som er den der. Nå er det meningen at dere skal forstå alle de her kurvene her, men det er bare for å gi en liten smakebit på hva som finnes. For her kan en gå inn og se på data. Vi ser på Trøndelag i dette bildet av restråstoff, så er det hovedsakelig akvakultur som genereres, eller fra akvakultur, og en liten andel andre ting, og det er nok mye skalldyr inni den. Internasjonale tall på hvor i verdikjeden mattappet oppstår. Den her synes jeg er veldig interessant. Det viser at vi i Europa, der er det forbrukerleddet som genererer mest matsvinn. Mens i mindre utviklet land, så er det under produksjon og håndtering. Det her skyldes nå mye man ikke har god kjølekjede, blant annet, men også en del andre ting som inngår. Nå har det kommet noen nye data som viser at dette bildet ikke nødvendigvis ser akkurat sånn ut. Men dataen her fra 2011, det er de siste gode dataene man har, sier man i FN. Hvis den ser her nå, det skjer spesielt på Europa, så er det omtrent akkurat det samme som er funnet i Norge. Det synes jeg var interessant når jeg gikk inn og så på de her dataene. Så her er det omtrent, ja, her er det 23% fra produksjon og 52% fra husholdningene som tappes. Den nye rapporten som da går på matavfall, den har mye data. Jeg har gått inn og sett på de her dataene. Det er fullt med tabeller. Men en del av de her tallene synes jeg virker veldig rar. Noen er alt for lav, at du bare har kastet en sånn 20 kilo i året for noen land. Det synes jeg høres litt mistenkelig ut. Og andre som har oppi 100, så det er nok litt ulike måter å måle på. Men for Norge så er det noe de her samme dataene, men at vi kaster 79 kilo per person. Og det er over det globale snittet.
Så skal jeg si litt om klimapåvirkninger. Og matsvinn det er jo en veldig stor utfordring, og her går det mye ressurser til spille. Det bruker mye landbruksjord, det er viktig råstoff som vi kaster, men som vi må importere fra andre land, og som det er mangel på. Men når man ser på det med klimapåvirkning da, og karbonfotavtrykk og utslipp av klimagasser, så er det en illustrasjon som ofte brukes der. Jeg synes den er veldig fin. Det er jo ikke noen sånne gode data, men den er veldig illustrativ i hvert fall. Så hvis matsvinn var land, så har det kommet til å være verdens tredje største land på utslipp av klimagasser. Så det er betydelige mengder. Da etter Kina og USA. Jeg bruker også en sammenligning som går på det med at det er tre ganger mer enn fra fly i verden. Selve matproduksjon den er ansvarlig for 26% av globale drivhusgasser. Det er også veldig høyt, men hvis man ser på tallet så på det som kastes, at det er 6% som da kommer fra mat vi aldri spiser, så er det egentlig dramatiske tall, synes jeg. Så her ser man hva som da er tapt i verdikjeden, og hva som er tapt i husholdningene. Det er en ny rapport som viser at dette tallet er enda høyere globalt. Og, for der har de begynt å se litt mer på det primærleddet til på landbrukssiden. Og når man legger til det, så er matsvinn ikke bare en tredel, men det er opp mot 40% av all mat. Og når man regner på det, så er det 8-10% utslipp av klimagassene som kommer fra mat vi aldri spiser. Og rapporten viser til at omfanget ikke har vært forstått før. Nå kommer det nye data om noen måneder fra FN, som nå kan beskrive det bildet litt mer. Men det som har med energi har jo selvfølgelig en stor betydning her. Og hvis man skal regne på med LCA-analyser, eller regne på klimapåvirkning i det her, så vil energi ha stor betydning. Dette skal jeg ikke gå inn på, men det er avhengig jo av hvor maten produseres, men her har jeg forstått, her er det mye diskusjoner, og det er en global utfordring. Og i Norge så importerer vi jo utrolig mye mat. Det er selvforsyningsgraden 40. Vi ser på klimagassutslipp fra norsk matsvinn, så det er også beregnet av Matvett, og det utgjør 1,26 millioner tonn CO2-ekvivalenter i 2019. Her er ikke sjømatdataen inkludert, og det har blitt redusert med 14% siden 2015, så det går riktig vei. Så vil jeg vise til de internasjonale dataene igjen, og en interessant illustrasjon som viser hvor mye man er med å påvirke klimagassutslippene hver enkelt person i ulike land. Så her ser vi at Europa har 680 kilo karbondioksid, mens i Afrika så 210. Jeg skal si litt om rammebetingelsene. Vi skal kaste 50% mindre mat innen 2030. Det sier FN, det sier EU, det sier Norge. Det er flere rammebetingelser, og her er bare et lite utvalg. European Farm to Fork og Circular Economy Action Plan, det er begge strategier og handlingsplaner fra The Green Deal, European Green Deal. Her er det mye som vil påvirke oss fremover, og spesielt Farm to Fork-strategien, altså matstrategien til EU, som ble lansert i fjor, den har pekt ut av Food Loss and Waste Prevention som et av hovedtiltakene. Det vil være en merkereform som vi vil oppleve i løpet av få år. Det går på bærekraftsmerking av mat, det går på merking av ernæring. Det blir pålagt å merke med ernæringsmerking på, eller om produktene er sunne eller ikke. Det skal bli enklere til forbruker. Så nøkkelhull og brødskala vil nok forsvinne, og så blir det en pålagt merkeordning som skal inn.
Det går mye på bærekraftige verdikjeder, og reformulering av mat er noe som jeg nå jobber med. Og det reformulering av mat er at da blir det mer, sånn som jeg tenker, litt mer bearbeidet mat. Du får flere alternative produkter til forbruker. Det skal være enkelt for forbruker å velge sunt og bli sunnere. Så det er noe som påvirker oss. I tillegg så vil jeg nevne noe som heter Novel Food, som ikke så, kanskje så man kjenner til, eller kanskje alt for få kjenner til egentlig. Og det går på ny mat. Hvis det er noe mat som ikke er spist i Europa før 1997, så er det ikke definert som mat. Og her er det noen som møter noen utfordringer. Så da må det godkjennes, og det er veldig strenge krav til mattrygghet på de områdene. Sånne ting kjenner vi godt til i NTNU-systemet. Ja, det her dreier seg om molekyler. Det å utnytte restråstoffet best mulig. Det er noen molekyler som er ønskelig, og andre som ikke er ønskelig. Så her er noe som jeg tenker er veldig viktig at en jobber mye med fremover. Ikke bare volum, men hva består det egentlig av? Og hva er det som er molekyler du kan ta ut av kjeden? Og hvilke molekyler vil du ha eksempler på dem som er ønskelige, for eksempel omega-3. Et annet bilde i dette er ressurshierarkiet. Hva ønsker vi egentlig å oppnå med de produktene vi lager? Først og fremst ønsker vi å redusere matsvinnet og forebygge. Og så er det å gjenbruke til mat. Så her, de to øverste her er jo egentlig der du setter linjer for matsvinnet. For videre så er det viktig å bruke til fôr, det er også fremtidens mat. Gjenvinne og resirkulere molekyler. Og resirkulere for vekst og næring, det er å bringe frem ny mat. Energi og avfall. Og denne kurven, denne figuren, den har jeg laget og modifisert litt på med en kilde her. Men så har vi verdihierarkiet i tillegg. Det er hvor mye får du igjen for de ulike produktene, og hvor mye volum er det fra hvert. Og da har vi de her spesialmolekylene, som da kan være farmasøytiske produkter, det kan være legemiddel, helsekost, eller produkter som skal gi en ekstra verdi. Ofte så er det at du har tatt ut enkelte komponenter, så vil du få en stor mengde restråstoff som må utnyttes. Og så har jeg satt opp bioaktive ingredienser, den her er modifisert på i forhold til hva som en finner tilgjengelig. Men bioaktive ingredienser, det kan for eksempel være omega-3. Nå bruker jeg omega-3 som et eksempel her, men det er jo mitt fagfelt. Og det betyr at du får økt verdien på produktet når du bruker omega-3. Men det vil også være en del rest derifra. Og så har du mat og fôr, og man kan også differensiere mellom de her ulike produktene. Etter hvert så får du et større volum. Så ressurser de tapes, mens verden trenger mer. Og det her er da snakk om essensielle fettsyrer, det er proteiner. Vi trenger mer proteiner, vi blir flere. Og det er andre næringsemner som er viktige for helsa vår. Men det har mye med kvalitet, tilgjengelighet og regelverk å gjøre. Et økende behov for proteiner. Verdens befolkning øker, og da øker også behovet for fôr. Her er nå en kurve fra FAO. Det jobbes mye med proteiner. Kanskje vi kan klare å få til å utnytte proteinene bedre i Norge og i Trøndelag. Og så er det marine omega-3-fettsyrer. Et annet område på regelverkssiden som jeg ikke nevnt her, det er det som har med helsepåstander. Det er ikke nok at du har gjort mye forskning og som beviser at noe har en helseeffekt. Det må godkjennes i det europeiske mattilsynet EFSA. Og det må gjøres på helt bestemt måte for at du skal få en god nok dokumentasjon. Men omega-3, marin omega-3, det har god nok dokumentasjon, og vel så det. Men vi når ikke vår anbefalte dose marine omega-3-fettsyrer. Noen få land gjør det, men ellers så er det en mangelfull ressurs. En forutsetning på markedet er at det er da kvalitet og konkurransedyktige priser.
Så vil jeg nevne to eksempler fra prosjekter som vi jobber med for ressursutnyttelse på NTNU og SINTEF. Den ene går på torskefisk. Jeg vet ikke om dere la merke til at det ble utnyttet veldig lite av torskefisk, eller av restråstoffet der. Der er det tapeste mye, og spesielt i avgående fiskeflåte. Så det jobber vi med i et prosjekt som heter Supreme. Der er blant annet også Scambio fra Trøndelag med. Og vi har studenter, vi har både bachelor og master og PhD-studenter som er med og er ute på fiskeflåten og ser hvordan den kan utnytte bedre. Og det er hele veien det snakker om, for det er allerede tidlig man taper kvalitet der. I tillegg så har vi et prosjekt der vi ser på det høye tall på akvakultur som utnyttes, men det utnyttes mest til fôr, veldig lite som går til mat. Bør mer av for eksempel omega-3-fettsyrene her gå til mat? Hva er hindrene på det området? Og da jobber vi med noe som heter mikroinkapsulering. Vi vil hindre den uønska smak og lukt, og så vil vi at det skal benyttes i ulike produkter. Og det er i tråd med EU og Farm to Fork-strategien og reformulering av mat. Så her jobber vi også med det som skal kapsle inn oljene. Og det er, der ønsker vi lokalt råstoff. Nå er det noen studenter som jobber med restråstoff fra ølproduksjon. Kan det være med å lage de her mikrokapslene? Gelatin fra oppdrettsnæringen, blant annet. Og så en vis potensial av det for torskefisk, og hvor mange millioner som da kan få sin daglige dose av omega-3 hvis vi gjør det riktige her. Og likens med proteinene, 0,8 millioner kan få daglige inntak av proteiner gjennom et helt år hvis vi utnytter bedre. Så skal jeg si litt om studentene sin rolle i det store bildet. Her er vi heldige å ha mange motiverte studenter som vil jobbe med de her utfordringene. Og hvis dere ser ned på det bildet her, og bare et lite utvalg av bachelor og master og PhD-studenter som jeg veileder nå i vår. Nå er noen av dem erstattet med nye, men en stor aktivitet er ikke noe problem å få studenter til å jobbe med her, innovative, motiverte studenter. Men jeg vil også nevne det her som har med matpolitikk, og det er også kjent godt nok til hva som skjer på EU-området, for det vil påvirke bedriftene våre. Så studentene våre, det har vi holdt på med i 5 år nå, at de møter EU-aktører fra EU-kommisjonen og får lære om hva er det som skjer på regelverksutformingen, sånn at de kan være med å videreføre den kompetansen ute i bedriften. Så nå har de hatt 3 dager med EU-aktører der de sitter og snakker med dem på tema som matsvinn, dyrevelferd, bærekraftige matsystem og merkeregelverk. Og i fjor var de på Oppdal og møtte ulike regionale bedrifter der og sitte og diskutere utfordringsbildet med dem og jobbe med en semesteroppgave i ettertid. Og onsdag så reiser vi til Rørvik og møter aktører der på årets kull. På onsdag er det også den internasjonale matsvinndagen. Så vi jobber flerfaglig på NTNU. Vi har samlet i noe som vi kaller NTNU Food Forum, og det er jo mye for å benytte oss av denne internasjonale vervene vi har. Jeg har blant annet et verv i noe som heter European Food Forum, der jeg sitter og i møter med EU-parlamentet og store mataktører og diskuterer matpolitikken, sånn at vi får gitt gode innspill, sånn at det blir tatt riktig kunnskap inn i beslutningene. Og vi har eksperter på alle de her områdene, en skikkelig god gruppe. Og nå når vi har alle de her å spille på, så er de med i ulike arrangementskomiteer for å diskutere problemstillinger og matpolitikken som kommer fremover. Og her er også de samme temaene, det er matsvinn og bærekraftsmerking og dyrevelferd, emballasje, reformulering av mat det går på. Så da deltar de i det her og er med å påvirke. Og vi ser at det vi spiller inn her, det har en betydning for regelverket. Blant annet så må jeg korrigere i
det er jo andre internasjonale verv, men det som jeg må bestemme hva vi skal forske på i fremtiden med 26 andre nasjoner, jeg må rette opp. De sier alltid agri-food, og da bruker jeg å spørre, agri-food betyr det at det ikke er sjømat, for eksempel? Nei, det betyr ikke det. Da må vi endre ordet. Så her har vi en rolle å gjøre. Og skal jeg ta noen oppsummerende ord? Vi har mye verdifullt råstoff, som kan oppgraderes til nye ingredienser. Gull, vi er kjempegode på å måle, og vi blir egentlig bare bedre og bedre, og kan stole mer og mer på de tallene. Jeg mener vi bør gå mer over fra materialstrømmer til kvalitetsstrømmer. Hvor hen oppstår det? Hva består det egentlig av? Kan vi kombinere ulike produkter? Og så en annen sak som jeg synes er litt viktig, er vi, jeg vet ikke om jeg skal si at er vi for bortskjemt, kanskje, men at vi, det er veldig mye snakk om standardisering. Bør vi godta mer variasjon? Kan vi påvirke det på et vis? Det kommer store endringer til de kommersielle aktørene våre, som en må forholde seg til, og det i løpet av få år, på grunn av at vi arver regelverket fra EU. Jobber med mer kunnskap inn i matpolitiske beslutninger. Og så er det satt opp her samarbeid, innovasjon, teknologi og samfunn. Det blir litt sånn samlestikkord mot slutten. Men Trøndelag som pilot, for eksempel, full utnyttelse, fremtidens proteiner, vi bør i hvert fall ikke tape dem. Så er det tatt med her helt på slutten, holdningsendringer. Vil mat vokse i alle slags størrelser, og i alle slags fasonger og sammensetning, og dere som plukker sopp, eller vi som plukker sopp, vi vet jo det, de spiser vi. Men når det gjelder maten vår, så skal vi ha den så standardisert, har vi egentlig, har egentlig koden vår råd til det. Så det var det siste jeg ville si av ord. Og så rester oss opp fra Kuba her. Jeg var på Kuba og var så utrolig imponert over at de brukte alt der noen år siden. Og det, vi nordmenn, vi satt jo rundt et bord, og så var det jo et sånt stort fat med mat som gikk rundt. Og så vi forsynte oss jo det sånn som vi vanligvis gjør. Men det ble jo ikke nok mat til dem som satt på slutten enden da. Så etter hvert så lærte vi oss å ta litt mindre porsjoner, for det var rett og slett ikke mer mat. Så tusen takk for oppmerksomheten.